Vi skal få inn første gjest, og det betyr at du, Kalle, du må trekke deg ut så vi får plass til noen her inne. Ja, sånn er det bare. Jeg skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det. Det så. Er bra. Takk for meg. Stikk her, da. He meant so much to me. He was such a great guy. I never got to know him. Oh my God, what are you doing here? I thought you were in prison. I thought I'd never see you again. Let's leave, just you and I, and see where destiny takes us. Let the love decide. Let's roll. Så bra. Det bra. Ok. Ja, hva er det du vil? Hopp! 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 Vi skal få inn... Kalle Hellevang Larsen. Hva da? Kalle? Kalle Hellevang Larsen. Så galt. Å, helvete. Wow! Hva? Nei, hva som ligger her? Det er en kabel. Vi beklager teknisk feil, og vi jobber fortløpende med å rette opp feil. Mens vi venter, sender vi en reprise av det dårligste TV-programmet som er produsert noensinne. Hvem kan slå Ylvis? Nå må du ta det. Så bra. Ja. Jesu, Jesu nomine sanctus, au. Spiritu sanctu. Ah. Indisabile ondis candile patri. Andisavindile. Så bra. Så bra. Nei, så har vi her en lille gulfisk. Hei. Ok. Faen. Jeg bare bibler værende her jeg bor. Hiver ut. Velkommen, Kalle. Bye-bye.
weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stop. Så bra.